Oi, begynner å bli gammel. Ja, da vi ved veis ende. Jeg vet ikke om... Jeg vil først, før jeg skal takke dere, så vil jeg bare lurte på om... Sian blir jo alltid sett på noen som har litt sånn ekstreme meninger. Og de menneskene som på en måte mener det, det de som har gode meninger. Og de som har gode meninger, det de som dere så akkurat ble lagt i jern av politiet nå 50 meter unna her. Det de som på en måte har stått for de gode verdiene i Norge. Vi som står for de dårlige verdiene, vi har ikke blitt tatt for å stjerne en tyggemypakke engang. Men sånn er det i Norge 2015. Det jeg synes er litt rart, det er det at nå er det jo ikke så lenge siden det var 22. juli, 4 år siden, og igjen så kjører man på en måte på full mugge for å prøve å vekke denne blomsterfølelsen man hadde for 4 år siden. En kjempefin følelse. Problemet er bare at den følelsen lurer en fælt på. Hvor blei av den? Den bare forsvant. Og hvorfor forsvant den? Jo, for at en sånn følelse kan man ikke vedlikeholde eller opprette hvis man ikke praktiserer politikk som klarer å få den på nytt igjen. Og det er her man feiler i Norge. Man driver og praktiserer en politikk som gjør at problemene blir større og større, og så prøver man på en måte å roe befolkningen med et eller annet rosetog i ny og ned. Men roser funker ikke, dessverre. Det er veldig godt, det lukter godt, men det funker ikke. Så det jeg vil, det er det at det er mennesker som har lyst på en endring, støtte Sian, og hvis de ikke vil støtte oss, i hvert fall støtt kampen mot islamiseringen av Norge. For den er der. Jeg har vært i ganske mange land. Nå skal jeg si noe som er sant. I Norge er ikke så ille som veldig mange andre europeiske land. Men er det noe vits å vente? Takk. Det jeg mener er at når jeg var i Europa, jeg var for eksempel i England, der er det bydeler der man ikke ser et eneste skilt på engelsk på flere kvartaler. I Tyskland så var det mange steder der det var så ille at jeg er ikke redd i det hele tatt, men der var det ille. I Frankrike så sier man at det, noe som har vært på dagsordenen, noe som heter no-go zones. Altså zoner man ikke kan gå. Dette er jo så klart tull, man kan gå der, men det er det som heter... Altså, det er zoner som er farlige å gå i. Altså, du skal ikke føle deg trygg. Disse er det snakk om at det er rundt 1000 i Frankrike nå. 1000 er kanskje ikke så høyt tall, men det vokser. I Sverige så er det mange bydeler som sliter i mange forskjellige byer. Politiet har jo akkurat nå sagt for ikke så lenge siden at de har mistet kontroll i mange av byene, i deler av byene. Hjelpepersonell kan ikke dra inn og hjelpe mennesker for at de blir kjeppejagd ut. Og det brenner bål på hvert gatehjørne i visse deler. Dette høres jo helt surrealistisk ut. Det høres jo som en måte Bagdad eller noe sånt, men det er altså Sverige 2015. Og sånn vil ikke jeg ha det i Norge. Derfor håper jeg at folk ser litt til side, prøver å få til seg ta til seg fakta, ikke høre blindt på hva de menneskene her bak sier, for de har rett og slett ikke peiling, enkelt og greit. De lever i en drøm som ikke finnes. Så prøv å skaffe dere kunnskap, sjekk hva er det som skjer i verden, sjekk dere opp med problemene, og dere vil få bakover sveis av å se hva mye som skjer. Ellers vil jeg bare takke alle som har kommet her i dag. Jeg skulle ønske det var flere, men vi gjør i hvert fall det vi kan for at det skal komme flere og flere. Så takker jeg for meg, og så takker jeg for alle som har holdt tale i dag. Takk, takk.